Ja, ordfører Roger Rosen, vi har hatt folkemøte. Bra oppmøte, var det ikke det? Jo, jeg stor fornøyd med oppmøtet. Det hadde egentlig ikke forventet at det var så mange, men det viser at smålaværingen engasjert og spent på og har meninger om kommunereformen. Kan jo også si det at vi har målt litt seerantall på noen streamingene våre. Vi var oppe i 500 stykker, ikke verst heller. Det er ikke verst. Det kan jeg hente noen rundt omkring også som er nysgjerrig på hva vi tenker. Så har vi fått en del synspunkt, og det er jo mye som tyder på at smølværingen fortsatt vil være egen kommune. Sånn tolker han i hvert fall. Er det her fra salen og sånt? Hva synes du som ordfører? Jo, det bekreftet de inntrykkene vi har gjennom innbyggerhøringene og de diskusjonene som er på sosiale medier. Smølværingen er innstilt på å bestå som egen kommune. Det er en del som skjer utfordringer med det, men det flestene er der at vi skal bestå som en kommune. Og så har vi fått to faglige rapporter fra to store miljøer som sier at de bør gjøre det. Sånn at det er nok mye som tyder på at vi kanskje blir det da. Og så er det vel politikerne har vært litt tøffere, og nå tør alle politiske partier å si hva de mener her nå plutselig i dag. Ja, de har vært direkte utfordret her nå på, i forkant her på og si hva de mener. De har ikke tenkt å sagt retninger eller hva det er. I hvert fall så var de utfordret på å si hvordan det politiske partiet forholdt seg til kommunereformen nå. Og da var de utfordret på at kanskje forventet innbyggere nå at det blir toneflagg, at det blir sagt hva er det de mener. Og ordfører Rosen, hvordan er det å være med? Nå skal du drive med å lage intensjonsavtaler med forskjellige kommuner. Jeg må nå bare spørre deg, hvordan er det å sette for hånden når du innerst inn vet det at smølværingen vil stå alene? Det er en utfordring. Det er en stor utfordring jeg har kjent på lenge. Det å møte opp i to forskjellige retninger og ha et engasjement og en stor innlevelse i de avtaleutarbeidingene som er. Når vi innerst inn tror at det blir sånn som vi er i dag, den er ikke enkel. Og så har det noe med de andre også, som vi sitter og forhandler med. De ser jo det samme bildet som vi. Men nå har vi en gang bestemt at vi skal kjøre det i løpet her fullt ut. Vi skal legge frem de to intensjonsavtalene til folkeavstemming, og da må vi bare følge den prosessen der. Men det er jo litt greit å være ordfører når alle er så enige som de er også, da. Ja, det er jo det. Det kommer store kampanjer som foregår i det politiske rommet i hvert fall. Og det er jo det heller ikke kommer store, sterke meninger blant befolkningen her på dem som vil noe annet enn det politikere nå har flagget. Så jeg tror det går an å komme av til en ganske stor enighet i forhold til det vedtaket her. Og så ser det ut så det blir en folkeavstemming og ikke en innbyggerundersøkelse, og så blir det tre alternativ. Først ja eller nei, og så enten sør eller nord. Det er nok riktig oppsummert. Vi fikk en tydelig tilbakemelding fra folkemøtet i dag, at det er folkeavstemming som gjelder. Det er det folket vi vil ha, og det er det folket forventet oss. Den skal vi lande i neste formannskapsmøte, men jeg tror nok at mange lytter på det rådet der. Så da er det bare å vente på folkeavstemmingen, da? Ja, det er ikke noe annet å gjøre. Vi må få lande intensjonsavtalen. Færre folkeavstemmingen, den blir trolig den 25. i fjerde. Så må vi prøve å tilrettelegge, for vi er jo en pendlerkommune. Mange som pendler i oljen og på fiskeri, så vi må legge til rette for forhåndsstemming. Det var vel det vi har oppsummert ifra møtet her, det, Roger Rosen. Vi er fornøyd med møtet i kveld. Stor fornøyd. Kjempefornøyd. Da takker ordfører Roger Rosen og Ivar Skrivar for samværet i Smøland. Og vi skir frem til folkeavstemmingen. Tusen takk for i kveld.